Little Dragons, et spill fra Outland. Her skal du samle på drageegg, søte på drageegg, og se så smøtesøt i det. Og håpe at du klarer å samle et sett med disse. Klarer du å slå pappa din eller mamma din, eller ikke minst dine søsken, lillebror, lillesøster, storebror, storesøster, i å samle egg? Bevis det! Klar, ferdig, gå! Men husk, du må huske også. Hello. Ja, det er egentlig litt rart å sitte med bordet her og spille det spillet her, for jeg pleier alltid å sitte på gulvet her. Det er egentlig et veldig fint spill å legge på gulvet. Du, ta alle eggene sånn, mikse det rundt omkring, og så er det å starte. Jeg begynner, ok. Reglene, jeg kan ta et egg, ja, snu det. Ok, det er et 9-tall. Det vil si at det er 9 av disse eggene i den bunken her. Og så kan jeg snu en til. Hvis jeg får enda 9-ene, så får jeg begge to, skal jeg se. Ok, en 7-er. 9 og 7. Da må jeg velge, skal jeg begynne å samle på 7-eren, som det bare er 7-er, eller 9-eren, som det er helt 9 av. Ja, hva betyr det noe da? Ja. For det, vet du hva? Jeg tar det etterpå. Ok, jeg samler på 7-eren. Sånn. Din tur. Ok, du tar den. 7. Oh-oh. Ok, og en til. 3. Den er bare 3, ja. Du har veldig lyst på den. Du tar den. Skjønner tilbake igjen. Nå vet jeg at den 7-er der, så håper jeg til 7-er der. Åh! Jeg fant en 7-er. Da vet jeg at det var en 7-er. Nå kan jeg stoppe, eller jeg kan ta en til. Kanskje jeg får enda en 7-er. La oss se. Jeg tar den. 6-er. Da skal jeg velge. Ta begge 7-erne eller 6-erne. Jeg samler på 7-erne. Så vet du hva? Jeg tar begge 7-erne. Nå har jeg 3 av de. Din tur. Ja vel, du tar kanskje den, en 9-er, ok, og så tar du den en 8-er. Hva samler du på? Du tar 8-er, bare for det. Og sånn spiller vi, til det bare er 6 egg igjen her. Men, det finnes noen egg som er tomme. Skal se om vi klarer å finne et her. Åh, kom igjen. Ingen tomme egg. Der. Hvis du trekker den, så må du ta den, selv om du har funnet masse annet. Så tenk om du har fått sånn her. Du snur en 9-er. Ja, enda 9-er. Da kan du snu en til. Får du en 3. 9-er, så får du alle 3. Åh, et tomt egg. Nei, da må du ta den. Snu litt tilbake igjen. Nå er det 2 9-er der. Så da kan jeg ta den. 8. Åh, nei. Åh, 9. Der er 9-er, vet du. Ja. Men så enkelt spillet. Du må bare ha litt flaks med hva du trekker. Men det er også viktig at du samler på de riktige eggene. Fordi når spillet er ferdig, så er det den som har mest 3-ere får en bonus. Den som har mest 4-ere får en bonus. Den som har mest 5-ere og så videre får en bonus. Og hvis det er likt med andre spillere, får ingen noen ting. Det er spillet. Dette her kan du knuse dine foreldre på, for det er hukommelse. Altid så lett hos de voksne. Så, Little Dragons. Det er et kjekt minnespill. Med mye utfordringer, og faktisk litt taktikk også. Hvis jeg ser den og den. Oi, ok. Den. Ai! Jeg kunne valgt å stoppe, men jeg fikk den. Så nå har jeg gitt disse til deg. Så nå kan du si, ja, du tar den, og... Nei, du skulle gått for de med en gang, og kanskje gjort det sånn her. Og ta de to. Det er mye å tenke på, mye å tenke på. Little Dragons har jeg det veldig gøy med. Han siden spilte med 3-åring og 4-åringen min. Og de forstår det her med å velge riktig egg, men bare ikke helt det med å samle på ting. Men de har det kjempegøy, og de husker, og de sier at de har lyst på den, eller nei, de har lyst på de to. Det er kjempegøy. Jeg koser meg veldig med spillet her, med mine små. Så det er, si til mamma og pappa, vet du hva? Skal vi prøve dette her? Det er gøy. Hvis du er over 10 år, kanskje ikke så mye, men hvis du har lille søsken som er litt mindre enn det, så ja, da er det veldig fint. Men ja, det er Little Dragons på norsk til og med. Det er ekstra kult. Ja, tusen takk for at du så på. Så kan du trykke på like-knappen der nede, så blir jeg veldig glad også. Ok, ha det bra! Husk å abonner og like nå! Gå ned i comments below! Du kan gå, abonnere og bære frivillig hva dag du vil! Kom igjen! Nei! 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 Inn i bordet! Inn i bordet!